Før vi starter denne her videoen, så har jeg bare lyst til å si en ting. Og det er det at dere må sjekke ut Musti sin YouTube-kanal. Der har jeg altså passet en hund for en hel dag. Jeg har vært hundeeier en hel dag. Og jeg har også møtt så sjukt mange hunder. Så hvis dere lurer på hvordan jeg hadde vært som en hundeeier, eller altså bare passe en bikkje for en dag, link i beskrivelsen. Nå er jeg hos Hanna med Tiny, og vi har vært på Splay for å ta noen bilder til, jeg vet ikke hva jeg er. Til hjemmestedet Splay, var det der? Dere vet, når kunder kjøper oss, så legger frem en sånn nydelig, profesjonell bilde av oss, og så står det bare sjukt mye bra som vi ikke vet selv hva det betyr. Fordi vi er ikke utdannet, sånn det. Men ja, nei, og så tok vi noen bilder selv, og så... Hentet vi litt flyers på partigreier. Ja, sier ikke hva jeg stemte, for det er hemmelig. Vil ikke heller påvirke noen til å stemme noe samme som meg, fordi det er opp til hver enkelt, altså. Så stem, bruk stemmeretten, det må jeg bare si. Bruk stemmeretten når du først kan stemme, og hvis ikke du vet hva du stemmer, så stem blankt, for det har noe å si faktisk, det hjelper litt. Da har du i hvert fall stemt, selv om du ikke har stemt på noe. Ja, og så før det så trente vi... Klokka 9:30, og så dro vi innom Musti på Storo, kjøpte noen snacks til katten, holdt jeg på det. Jeg kjøpte en ny dass, det snusker, for han sparket den sanda som at han skulle vært en hest rundt i hele leiligheten, så da slipper jeg å støvsuge hver dag. Men han var litt redd for det er sånn med tak, og det var litt scary. Men da sprayer jeg på, vet du, kattemynte, nei, kattemynte, catnip. Er ikke det kattemynt da? Jeg tror det. Catnip hvertfall. Så håper jeg at han skal kline med den boksen senere. Og så kjøpte jeg sånn kløstativ og neglesaks. Så vi begge har klippt tåneglene til kattene våre da. Ja. Så herlig. Det gikk ikke så godt, men vi fikk i hvert fall kløpt dem. Har du klippet tåneglene dine i dag da? Ja. Skal vi ha fått se, eller ligger du helt sånn ujemt totelitt av nøy? Ja, ligger det. Ferdig nyklippt. Litt av kråkebolle. Er du så god? Nå så skal vi bare chille her og... Businesswomen med hver sin Mac. Ja, tatt med meg Mac'en, så jeg håper jeg får gjort noe, for jeg har egentlig ikke noe redigert. Jeg ble ferdig med andre i går. Det er egentlig det jeg har å si. Hvis noen lurer på hva jeg har på meg, alt er fra Sara. I dag er det dagen etter. I går så skjedde det ikke så jækla mye egentlig, eller jo, nei, egentlig ikke. Men i dag så tenker jeg at jeg tar dere også med på denne dagen, of course, because det er jo det jeg gjør, jeg er jo YouTuber. Nå vil jeg bare minne om også at stemmingen for Vixen er åpen, så nå kan dere stemme på deres favorittinfluensere. Det skal jeg stemme på hvertfall. Klokka er 9. Jeg har akkurat spist frokost, og jeg har lagd meg iskaffe og sånt, så jeg skal snart, eller jeg skal om en time ta bussen opp til Nydalen, og så skal jeg trene med Hanna Baby. Hanna Baby. Og så etter det så skal jeg innom Musti på Storesenteret kjøpe kattesand, for det glemte jeg å kjøpe i går. Eller jeg glemte ikke å kjøpe det i går. Vi hadde arms and breast, holdt jeg på å si, i går. Så jeg orket ikke å bære noen ting annet enn den nye kattedassen og sånt. Ja, jeg glemte å vite det jeg kjøpte.
jeg shoppet til snusken i går. Ok, se her. Jeg var på Musti på Storosenteret, fordi Musti er en jævla bra dyrebutikk. Og da kjøpte jeg for det første dette klestativet, som kostet ikke så mye egentlig. Det kostet sånn 150 kroner, tror jeg. Med en sånn her. Jeg har et håp om at han skal begynne å bruke den, fordi at han klorer på andre ting, sånn som sofaen min og sånt, og det er ikke så jævla gira på, så håper jeg at han får brukt det her. Så kjøpte jeg meg en, kjøpte en ny dass til snusken. Den ser sånn ut! Det er en søt liten do med luke, så han kan bæsje uten å sprute sanda overalt, så det var veldig ordentlig. Og den får perfekt plass mellom, eller bak, soveromsdøra, så den er litt skjult. Det er veldig koselig, for da ser man ikke liksom, eller altså, ja, man har ikke kattebæsj i monitor hele tiden. Jeg kjøpte en neglesaks for å klippe tåneglene hans, fordi han er innekatt, så da trenger han å klippe tånegler. Så det har jeg gjort. Vi klippte de i går. Hei! Nå så skal jeg ikke noe veldig spesielt i mellomtiden. Jeg skal bare se litt på YouTube. YouTube. Altså, de ved siden av meg, de er jo, de driver med litt av hvert, kan du si. De er narkomane. Og nei, når jeg sier narkomanen, så mener ikke jeg å dehumanisere dem. Det er bare fordi at man må på en måte forstå hvordan mennesker er, for å vite hvordan bråk som kommer fra dem. Så de, jeg vet ikke om de er rusa, eller om de får behandling, jeg har ikke peiling, men de er i hvert fall narkomaner eller rusmisbrukere, og de bråker så inn i helvete. Og jeg har soverom ut der også, vet du. Det er krangling og kjefting hver dag, og det er musikk hver dag fra morgenen. Da er blackfisen ferdig på trening. I dag hadde Hanna og jeg leg day, som ikke var sånn super tungt, men digg. Og så var jeg innom Musti for å kjøpe kattesand. Hvis noen lurer på hvordan kattesand jeg kjøper til snusken, så har jeg i hvert fall kjøpt en ny en i dag som jeg skal prøve på. Og det er strong clumping med lavendel lukt. Og han har fått til den døra nå, tror jeg. Og så kjøpte jeg noe annet gøy til han. Jeg kjøpte to våtfor poser, fordi at han elsker våtfor. Og så tenker jeg, de koster 15 stykk per. Kanskje det er dyrt, jeg vet ikke, men ja. Så kjøpte jeg rosa halsbånden. Jeg har bare lyst til å prøve det på. Jeg vet at han kommer ikke til å like det, men jeg har litt lyst til å bare teste det ut, fordi jeg synes det er så jævlig søtt. Men jeg skal ikke ha det på han da, det var mer sånn for å bare kjøpe det for moros skyld. Ok, skal vi teste denne? Vent da, stå. Få se på det. Så søt! Var det irriterende med den der lyden? Oi, var ikke det noe gøy? Hæ, var ikke det gøy? Du ser jo så sexy ut. Ja. Kom her, skal jeg ta nå. Du, snusken, hva er det du gjør? Hva er det du gjør? Herregud, snusken. Nå trodde jeg du skulle få kjeven ut av ledd, faktisk. Går det bra? Det driter vi da. Og hvis du skal ha den på, så må vi stramme det litt, faktisk. Du, går det bra? Du fikk ikke kjeven ut av ledd? Der, ja! Var du kjekk? Var du kjekk? Han liker ikke det. Jeg skal ikke ha den på den da, stakkars, men altså, det er jo litt gøy å se på. Det er bare fordi at den, altså, jeg tror ikke han hadde hatt noe problem med å ha på seg hals på, men det er bare det at den plinger så jævlig. Skal jeg ta den av deg? Skal jeg ta den av? Kom da! Hva er denne? Hvis du skal ha hals på, så trenger vi ikke sånn som plinger så jævlig. Da blir jo du en av de kattene som løper rundt på gata og lager bjelleklang. Da har klokka blitt 3:15. Det eneste jeg har gjort nå er, jeg har sett på en sånn dødseserie med Bula sin YouTube-kanal, som er så jævlig morsom. Så jeg har hatt et møte med, ja, jeg har fått ny manager. Det er kanskje ikke, altså dere kommer ikke til å på en måte merke noen forskjell på det, men jeg synes det er veldig gøy. Nå har jeg hatt fire forskjellige managere siden 2018, tror jeg. Så jeg er vant til det, men jeg har fått en ny manager, fordi manageren jeg har nå har blitt gravid, så hun tar mamma-perm, eller hva det heter. Jeg skal føde-perm. Hun som er manageren min nå heter Josefine, og hun har en svensk boykvenn, som betyr at hun prater jättemycket svenska. Så det blir kult, det passer meg midt i blinken. Så ja, nå hadde vi bare et møte på PC-en om et samarbeid som jeg skal begynne med i høst, som jeg gleder meg veldig til. Hallo? Heisan, ligger du her du da? Åh, hei. Vil du ha kos? Ja, du er så fin. Elsker at dere elsker snusken. Han er jo så karakteret til fy. Skal vi se da om vi får til noe tånegleklipping. Flink! Nå var du flink. Så
flink og griper torteliteneglene. Det er også veldig mange som lurer på hvor disse boksene her er fra. De boksene der, og de har jeg kjøpt. De er fra Hay. Har vurdert å kjøpe noen flere faktisk. Og liksom stable opp, for det er veldig bra lagring. Og det ser jævlig fint ut. Og de er fra Hay. Jeg bestilte de fra en butikk fra Larvik. Jeg husker ikke helt hva den het. De er fra Hay. Altså H-A-Y. Raising the Tobagos, we growing like fresh tomatoes. Them boys on fire, too fuego. We pass it round hot potato. Everything is nuevo. I'm with my sweetie like Quavo. Need my cheese, need that queso. Need my bread, need that bankroll. Wake up, yes, Lord, I'm thankful. Another day on my schedule. Steady blocking the devil. I tell a hater, God bless you. Cherish moments that special. You gotta keep the memento. If you love me, then I love you. And I could never forget you. Some memories don't fade. Sometimes you miss the old days. But nothing change, let you change what's around you, how you think. I dag det er, jo, det er fredag. Det er fredag! Det er hei! Ja. Og i dag så føler jeg meg litt groggy. Hvis noen lurer på hvor denne toppen er fra, så er den fra Cider. Bestilte jeg for lenge siden, jeg har ikke brukt den enda. Men så fant jeg at den her matcher jo perfekt med Juicy-buksene mine. I hvert fall, i dag så føler jeg meg veldig sånn groggy. Føler meg ikke helt i form, for å være ærlig. Litt sånn, det vet ikke helt hva det er i dag. Jeg tror kanskje det har noe med at jeg har pushet meg selv litt fart på trening denne uka her, kanskje. Men jeg skulle si, jeg har ikke gjort skink eller noen ting i dag. Klokka er 10:30, tror jeg. Jeg våkna klokka 8. Som vanlig. Jeg har bare sånn fjern i dag, og så har jeg sånn veldig rar luktesans. Når jeg hadde feber når jeg var liten, så fikk jeg sånn luktesans som var sånn, jeg lukta, det lukta rart liksom. Alt jeg lukta på, det lukta nesten litt sånn saltpølse av alt. Litt sånn oppkast. Nå lukter det ikke så oppkast, men jeg hadde på meg morgenkåpa, så lukta det oppkast. Og i senga lukta det oppkast, så jeg var sånn, hva faen er det som skjer? Og det kan godt hende å ha noe med at jeg bruker så jævlig mye nesespray. Og jeg vet jeg burde slutte med det, men jeg klarer liksom ikke. Og nå, de siste dagene, har jeg vært veldig tett i nesa. Det har vært sjukt mye sånn slim i nesa på en måte. Sånn her heter det. Rebecca kommer til meg i kveld, fordi i morgen så skal vi i en overraskelsesbursdag. Den videoen her kommer jo etter bursdagen har vært. Så kjæresten til Hanna, vi skal lage en overraskelsesbursdag for ham. Fordi han er jo min kompis fra Tønsberg. Vi har jo kjent hverandre i mange år. Og det er det som er så veldig gøy da, med at Hanna har blitt sammen med han. Hanna har da planlagt en overraskelsesbursdag for han på lørdag. Og han har ikke peiling. Jeg tror i dag så må jeg egentlig bare være hjemme og slappe av. Og redigere og rydde. Jeg tenkte å gå gjennom klesskapet mitt igjen. For da har jeg faktisk ikke gjort det. Jeg flyttet hit til Oslo og jeg har fått et par pakker. Og det er mye som bare ligger der. Så jeg tenkte det sånn at venninna mi kan få med seg noen klær hjem. Ta den da. Ta den til meg. Oi. Da har jeg nettopp spilt inn en reel, så nå ringer mamma meg. Hallo? Jeg skulle høre hvordan det stod til. Åh! Oh.